bills. Tell them talk to Colin for the quote. On record, I still want the act, not the ghost. Ok, folkens, vi i Praha. Vi har funnet denne lille jungelen som dere ser nå, inni, gjemt inni en liten skog. Og dagens challenge, det jeg skal først treffe ballen inn i tverliggeren, og så tilbake igjen, gjøre trikk som kalles Abbas, fortsette, og så få ballen opp i basketballkurven. Og igjen, husk å kommentere hvor mange ganger du tror jeg kommer til å bruke. Her tror jeg kommer til å bruke utrolig mange forsøk. Jeg skal gjøre mitt beste, men det å treffe tverliggeren på den måten, det ekstremt vanskelig, så husk å kommentere. Lik gjerne videoen også hvis du synes disse videoene morsomme. Da tenker jeg egentlig bare vi setter i gang. Gikk den ikke oppi? Den rullet over. Nei! Forsøk. 24 forsøk. Sykt nærme. Den første der som sagt utfordringen. Og jeg burde lande den andre. Den jo vanskelig i seg selv også. Nå har vi brukt 24 forsøk. Forhåpentligvis så klarer vi det før 40. Men fortsett å kommentere, så ser vi hvor mange forsøk jeg klarer det på. Ok, dere var mye sur. Men når jeg kom dit så hadde så kontroll. Når jeg sto på hendene. 47. forsøk. Shit, nei, man ser. Det jeg bruker tid på helt klart den første. Men da må jeg klare den andre. Fordi, altså, med en gang du har fått til den, så ser det dritfett ut. Men det sånn, den første nesten umulig. Fuck. Det dårligste forsøket jeg noen gang har gjort. Det skal ikke skje. Det så flaut, det så dårlig. Kan ikke bare komme hit noen gang? 88 eller 89. Ja. Nå det 90 da. Ja. Fader, var så sur. Hva det? Du kan ikke slå vepsen! Se, nå den etter deg! Nå den etter meg! Den etter deg! Den Jeg er så tøff og... Nå jeg allerede slått den, så neste skal han å filme meg. Det ekte, Tobias. Jeg håper å løpe forbi deg, bare sånn at du skulle spille. Du holder deg å sende videre. We'll be right back.
var sjukt. 118 attempts. På noe engelsk? Bare til. Det går til Instagram. 118 forsøk. Let's go. Oh, ok, det tok sin tid. Men dere aner ikke. Se hvor tynn den er. Jeg vet ikke, står så veldig langt unna. Det å treffe tverleggeren, det er en ting. Men det er tynn, ass. Men det å treffe den, fordi treffer du her, så sklir den av. Ja. Treffer den der, så går den for langt ned. Ja. Du må treffe midt på, du skjønner hvor glatt den er nå. Og så skal du gjøre rabba, så... Herregud. Det der var vel egentlig... Kaos. Mest kjedelig for deg, så må stå og bare filme det. Synes det var greit, da. Skal jeg si deg en ting? Ja. Jeg har 1% igjen på kamera. Det var bra du ikke sa noe før. Jeg vet det. Ok, men da må vi avslutte. Jeg håper dere likte videoen. Ja. Fortsett å legge en kommentar i, si frem om dere har andre kule challenger dere vil dere skal prøve. Mm. Like, subscribe hvis dere har gjort det. Så ses vi i den neste videoen. Kameraen går inn i brystet. Ok, kom igjen. Åpne brystet. Jeg åpner. Bra!